Dette er de tre beste, og dagens etappe, to nye ryttere kommer inn til mål, og den som ikke mål nå var Tonje Strømdal, og vi har også startet med 247, skal vi ta med Espen Skoglund. Da gir vi disse tre gutta en skikkelig applaus, og vi kommer tilbake til sammenlagt litt. Ganske fort i starten, og så fikk jeg Luke, eller Nymark dro ganske hardt oppover Minnalsen, så da var det hanget på der, så da ble vi... Litt av gruppe som kjørte der. Når du slo til på første runde, de små rundene, var det bare for å teste de andre, eller? Ja, mest det, og så kom vi fra, så kjørte vi bra i stund og fikk av Luke, så... Var du overrasket over at ikke flere fulgte? Ja, liksom veldig overrasket. Jeg trodde kanskje at Nymark skulle vært mer bedre. Men det var jo Stavanger, så han kjørte noe ganske bra taktisk, da, men... Klart å lure rundt til det. Ja, frykt du spurte opp igjen med den? Ja, trodde at Kristian skulle ta det til det, men klart faktisk det da. Ja, hvem var først ut av svingen? Ja, han som var først. Ja. Han gikk akkurat inn i svingen. Men du hadde et tyngre gir å trykke på? Ja.